Fiskeryrket er blant de mest risikoutsatte yrkene. Arbeid innen fiskeri er nesten 5 ganger farligere enn arbeid i landbruket, og hele 7 ganger farligere enn offshorearbeid. Så jeg reagerte slik at jeg trodde ikke at den var død når jeg fikk vite at båten var sunket. Jeg trodde at mange år på sjøen skal gjøre at du har en viss bagasje med deg nok til at du kan takle situasjoner som oppstår. I perioden 1990-2010 ble det registrert 275 dødsulykker i fiskeflåten i Norge. Et gjennomsnitt på hele 13 dødsulykker hvert år. Jeg satte fast hånda i garnet og ble dratt rundt. Og ble da klemt i høy. Sjarkfiske er overrepresentert, med 43% av ulykkene. Han hadde vondt. Eller han bare ble kald og somnet inn, eller hva som skjedde. Årsakene til disse dødsulykkene er mange, men en fellesnevner for de fleste er mangel på risikovurdering i forkant. Så minste kravet burde jo være at den i hvert fall sikrer seg så godt man kan. For den verdien som du setter igjen for et liv, for meg som sønn, og for min familie og for broren min sin familie, så er det noen tusenlapper, eller la oss si noen få 10.000 lapper da, i sikkerhetsutstyr. Hva det er for noe det? Jeg hadde gladelig betalt hver eneste lille ting. Jeg hadde kun hatt noen år til meg på. Denne veien her, båten lå med baken her og bøyen den veien. Og så trødde på det dekket her. Og det som jeg ikke så, det var at det var is på det. Og der, og så ramlet det rett alt over der. Og da var det stiv fjæra. Jeg var ikke ganske sikker på at jeg skulle klare meg. Det var jeg på ingen måte sikker på. Jeg var sikker på at jeg var i en meget, meget kritisk situasjon. Fiskeren var i gang med andre garnsetting, da det etter hvert kom i kveita på 30 kilo opp med garnet. Og fiskeren gikk frem til rullen for å sikre at han fikk kveita ombord. Garnspillet var fortsatt i drift, og plutselig viklet fiskeren seg inn i garnet og ble dratt med rundt garnspillet. Om kvelden observerte en kollega den drivende sjarken og bestemte seg for å gå nærmere for å forsikre seg om at alt var i orden. Han så da det ene beinet til fiskeren oppe til skottet og ringte straks AMK-sentralen. Det var da gått mer enn 12 timer siden ulykken. Hallo, det er med telefon. Ja, det er fra Gesto. Jeg ligger oppe en båt her i fem måneder fast på spalla eller noe sånt. De så at båten beveget seg, men... Hovedredningssentralen kontakter forsyningsskipet Far Scout, som bare var 3 nautiske mil under kjerken. Mannskap ombord satte umiddelbart mobbåt på sjøen og satte fart mot Bjørnar. Egentlig så det nesten ut som at det var over. Ja, vi trodde noe med samme vi så han ombord, trodde vi han var død. Stabilitetsberegninger er helt avgjørende for å kunne si sikkert om et fartøy kan operere trygt uten fare for å kantre. De gir svar på hvor mye last, dekkslast, utstyr og redskaper et fartøy kan ha ombord samtidig som nødvendige sikkerhetsmarginer er ivaretatt. Musikk
Sjøfartsdirektoratet det har jo krav til rapportering av ulykker fordi vi ønsker at denne informasjonen skal komme ut til hele næringen. Man er avhengig av å holde kontinuitet i driften, og økonomien er veldig viktig der. Og det, vi føler at vi har tjent inn, i hvert fall på vei å tjene inn systemets hensikt og utgift. Det er egentlig veldig viktig, da, for at hvis du glemmer den faktoren, så er ganske, ser i form at ulykka er ganske nært. Du hele tiden har det i bakhauget at vi må ta forbehold, og det må vi gjøre på fiske. For at det beveger seg alt som er her. Ja, det er vel ikke sikkert at jeg hadde vært her i dag hvis jeg ikke hadde hatt kurset. Det kan jeg jo ikke si med 100%, men jeg vil si det er voldsomt nyttig å ta disse kursene. Verneombudet har jo mye som går på sikkerhet og helse, psykosocialt ombord. Å ta vare på at folk gjør det de skal gjøre, at det går sikkert for seg. Skjer det noe, så går det så fort. Og går båt på noe og sånn, så selv om vi har et helt godt utbygd redningsselskap rundt på kysten vår, så er det til sjuende og siste selv du må stole på. Og hvis ikke du har gjort jobben din, så kan det hende at det sitter igjen en familie med små unger og kone og mødre og hjemme. Så det er fullt trist å sitte igjen. Så jeg håper folk kan tenke på det.